Ja, da står vi ut for Førbergskog Kamlingkiosk. I dag så overtar dere en god del høstgrøntanlegg. Hvordan føles det? Ja, nei, det er litt vemodig når vi skal bytte ut Heggelandskraft da, med linjepartner. Men det var på tide når vi skulle gjøre en stor oppgradering, at vi får bedre kontroll selv. Særlig med beredskap når det kommer til pumping av tunnelen. Og så får vi et nytt anlegg, så vi slipper å frykte at det i hvert fall går sånt, og vi får driftstans på det her. Det er jo vannet og pumping som er viktig for oss nå. At vi trygger det. Når strømmen fær, så dere får mye vatten ned i anlegget deres. Kan dere si om hvor mye vatten som kan komme ned her på et døgn eller sånt? Ja, i tunnelen så snakker vi om kanskje 60 kubikk i timen. Mens i dagbruddet så ligger vi vel mer på flere hundre kubikk i timen. Ja, hvis det kommer 100 millimeter nedbør på Helgeland i løpet av ett døgn, og 100 millimeter på 1000 mål, da begynner vi å snakke om så mye kubikk i timen at det er ingen som har pumpekapasitet for å pumpe ut. Vi klarer å pumpe ut 1000 kubikk i timen, og det er det vi vet. Hva som kommer ned, det vet vi ikke. Så et langvarig regnvær vil være katastrofe for dere? Ja, kan være det, ja. Kan være det. Med ekstrem nedbør? Med ekstrem nedbør. Vi hørte jo om 60 millimeter var ekstremt for to år siden, og nå har vi overlevd både 130 og 180 millimeter, så vi må bare vende oss til det her. Hvor mye høyspentanlegg overtar dere egentlig nå fra Helgeland Kraft? Nei, det er snakk om 6 kilometer med 22 kilovolt og 6 kilovolt kabel sammenlagt. Og så har vi trafor, så har vi 5, 6, 7, nærmere 10 trafor at vi overtar. Utskipningsanlegget dere ser her nå, det er jo Norges femte største havn faktisk. Og her kan vi laste med over 3000 tonn i timen. Og vi har ca. 150 båter her i året, og vi skiper ut ca. 2 millioner tonn stein som går ned til Elnesvågen til fabrikken vår. Og all stein som går herifra, det brukes til papir, til det fineste papiret dere får tak i og kjøper papir. Og det går ned til Europa fra Elnesvågen fra fabrikken. Og den dungen vi står oppe her nå er ca. 400 000 tonn. Den dungen som vi står oppe og kikker ned, og det er 100 meter over havet her vi står nå. Så det er en ganske svær dunge. Da må jeg nesten spørre til slutt, hvordan har samarbeidet vært med Helgeland Kraft og dere da? Det har vært, jeg synes det har vært bra i bestandet, det har ikke vært noe. De som vi har jobbet oppe mot Brønnøysund og Horsjøen har vært fleksibel og gjort oss bestandig. Så det har aldri vært noe problem. Vi har hatt krisesituasjoner, og det har vært løst på en veldig bra måte.